skal synge gåsut på hele Norge. You make me feel like a natural woman. Jeg gråter hver gang hun synger. Jeg gråt på audition, og når hun sang på T-banen i sted, så gråt jeg. Vi har faktisk en sjans til å gå videre til neste runde der. Jeg tror ikke vi rykker ut. Nå er det folket som bestemmer. Og jeg håper de vil se teamene dine videre, for vi har veldig mye spennende på gang. Alle sammen, husk å stemme på Team Anine i det store koslaget. Neste fredag, vi kor nummer 3! Take my money. She's the best in the world. She'll take my money.